Og vi skal igjen fylle opp hallen. Fra Fossum på driplass, Stian Eckhoff! Han ble nummer 3 på onsdag. I dag er nummer 2. Fra ishavslaget, Alexander Os! Oh, norsk mester på sprint, Ulsheim 2008. Vi har hørt navnet før i år, Emil Hegle Svensen! Da skal de få sine velfortjente medaljer. Det er fortsatt presidenten, Tore Bøygaard, som deler ut medaljene. Og Emil Hegle Svensen, han har fått verdensidrettsmedaljen i gull akkurat nå. Det betyr at han har 2 medaljer fra før i bronse og sølv. Tre på onsdag, Alexander. 2 i dag. Hva skjer i morgen? Da blir jeg nummer 1. Da blir jeg nummer 1, sier Alexander. Er du enig, Emil? Ja. Stian Eckhoff, har du tenkt å krype helt øverst på pallen i morgen? Jeg håper. Hva skal til for å klare deg i morgen? Jeg skyter godt. 20 treff. Det er mulig. Det er mulig, sier Stian Eckhoff. Da skal vi fortsette med arrangørpremiene. Til å dele ut arrangørpremiene, så er det leieren for Markan idrettslag, Elbjørg Hatledal, som skal på scenen. Her, det er da måleri av Solveig Hopland, så er det også da klokke fra Bjarne Brendehaug og noen bilder fra Leila Garli. Vi fortsetter også her med de 10 første. Så da, på 4. plass, han er 1,3 sekunder bak ballen, men han har alltid ikke med seg både kongepokal og gullmedalje fra mesterskapet, Frode Andresen. Nummer 5, fra Simo Stranda. Ole Einar Bjørndalen. Og Ole Einar Bjørndalen, han topper adelskalenderen. 19 NM-gull. Ole Einar, har du tenkt å prøve å ta det 20-an i morgen? Kanskje det. Hva må du gjøre i morgen for å greie å ta igjen Emil? Jeg skyter godt, og går fort på ski. Kanskje det at han skyter en par bom, så er vi der sikkert. Håper du på at det kommer et par tusen og ser på duellen i morgen? Det var gøy, det. Det hadde vært gøy. Da har jeg fått oppfordringen fra Ole Einar. Nummer 6, fra Dombås, Lars Berger. Nummer 8, Voss skiskytterlag. Det er første legen som skal opp her i dag. Tor Halvor Bjørnstad.
Nummer 8 fra Trondheim, Stian Novik. Nummer 9 fra Asker, Halvard Hanevold. Og den siste som skal opp nå I første omgang, han fra Åsnes og heter Dag-Erik Kokken. Og sånn ser de 10 beste ut I dag, og de fortjener da så klart en stor applaus før vi slipper dem ned fra scenen. Da sier vi takk til deg så lenge. Det passer liksom så godt å rydde scenen før vi skal ta opp nummer 11. For nummer 11, det Tarjei Bø fra Markane. Og den som da deler ut, det da fra Fjorden, og det Svein Arne Vik. Nummer 12, Magnus Labbelund fra Oslo Skiskytterlag. Nummer 13, Ekspressen fra Stårheim, Ronny Hafsås. Nummer 14, Profet Aril Askestad. Nummer 15, en ny Labbelund, Henrik Labbelund Ringo igjen. Nummer 16, Sondre Eiland Flo. Og han representerer Birkenes I Elsirarki. Nummer 17, fra vi skal ta opp nummer 11. For nummer 11, det Tarjei Bø fra Markane. Og den som da deler ut, det da fra Fjorden, og det Svein Arne Vik. Nummer 12, Magnus Labbelund fra Oslo Skiskytterlag. Nummer 13, Ekspressen fra Stårheim, Ronny Hafsås. Nummer 14, Profet Aril Askestad. Nummer 15, en ny Labbelund, Henrik Labbelund Ringo igjen.